en innbitt Bjørn Dæhlie på startstrek på 10 kilometer klassisk, ut etter revansj for nederlaget på 3 mila. Og denne gangen var det Vladimir Smirnov som startet 7,5 minutter etterpå, som ble den sterkeste konkurrenten for Bjørn Dæhlie. Gjennom et øredøvende folkeliv på og utenfor Birkebeineren skistadion. Bjørn Dæhlie kommer. Han har vært ute i 13.32. Kom igjen da, ja, se på den tiden der. Vil ta ledelse her på 5 kilometer. Han går kolossalt godt, Bjørn Dæhlie. Se hvordan det sitter i bakken her. Og dette ser ut til å være et helt toppløp. 13.47, 18 sekunder foran Mika Myllylä. Du må komme nå, Smirre. Nå skal du gjøre en hopp på 13.31 på Smirre. Ja, så kommer han. Ja, 13.35. 13.47. 13.47. Ja, se på den tiden, dere. Han har ikke meldt seg. Absolutt ikke, Smirre. Her blir en sekundstrid. Han går inn bak Bjørn Dæhlie, men så vidt det er. På 13.48, bare 1,7 bak. Og så kommer vel Bjørn Dæhlie hvert øyeblikk rundt her. Det gjør han, ja. Har over minuttet 1.20 for å slå Sture Sivertsen. Det blir greit, men spørsmålet er, holder det mot Vladimir Smirnov som kommer bak? Ja, Bjørn Dæhlie, nå får du spa på med det du har. Nå får du dra på med det du har, og det vet han selvfølgelig. Og denne fenomenale langrennsløperen fra Nannestad og Akershus og Norge. Og hele verden. Han har ledet på 1,7 da. På 4.31. Han ledet på 5 kilometer. Og Myllylä gikk i mål. Har fått ut av på annen plass etter Sture Sivertsen. Men her kommer Bjørn Dæhlie bakerst her. Og 24.12 og 13. Vil klart ta en klar ledelse. Bjørn Dæhlie går inn. Men holder det til olympisk gullmedalje? Det spørsmålet. 24.20. Hør på den jubelen. Og et fantastisk løp mot Sture Sivertsen. Ja da, Bjørn Dæhlie vil vinne gullmedalje her i dag. Det det ikke et menneske i verden som kan ta fra deg, Bjørn. Og se på det smilet, gutten fra Nannestad. Vladimir Smirnov greier det ikke. For tiden ute hvert øyeblikk. 24.42 har Albarello. Ja, du skal, skal nå. Ja, du skal klare det. Du skal stake fort for å greie det. Nei da, du greier det, men kom igjen av Valogia. Ja, da blir det sølvmedalje på Smirnov. Han har 12 sekunder der. Han har 11, 10, 9, 8, 7. Ja da, det går bra på Smirre. Inn til sølvmedalje på denne 10 kilometer. Jeg hadde liksom ikke planlagt å begynne å gråte da, men det... Det lov det, det ja, ingen skam å gråte. Ja, det litt sånn halvflaut det, men jeg må si at alt mulig kom over meg akkurat da. Venner og familie og alle som har liksom ønsket at jeg skulle vinne om meg selv da, på alle treningsturer. Og liksom plutselig så var jeg olympisk mester på hjemmebane. Det da drømte jeg.